Alright. Å, jeg bommer på hullet. Oh no, no. Nei! Oh. Ok. Nei, ikke gå helt ned. Gå helt ned! Tap. Oh, yeah. Pågifor alle. Wabba. Wabba fett. How the hell? Oh, shit! Jeg fløy over. Oh, ok. Oh. Hvordan skal jeg komme opp dit? Man kan gå under. Åh, oh, man kan gå under! Nei, jeg gikk over. Dammit! Hvordan stroker du på? Ingen. Nei, på fem. Men du var i holdet, og så bare nei? Ja, det er det jeg alltid sier. Jeg ble vant til power leveler fra firkanten. Ja. Putt den på... Ja, det gjør det. Åh! Nei! Det gikk raskere! Hvor mye max stroke har du? Jeg er 8 nå. Nei, jeg fikk 9 der. Du har 150, ok. What the fuck? Okay. Oosh! What oosh? Er collision på? Ja. Hva du skal gjøre? Men hvorfor? Vi satt liksom litt fast i hverandre der. Beklager, jeg brukte et par bare for å fucke til med han, Ducky. Ja, jeg sa det. Hæ? Wow, det var nesten. Ah! Åh, oh, birdie. Nei! Åh, oh, come on. How the fuck are you supposed to do this? Nei, nei, nei! Jeg fikk birdie. Åh, oh, come on! Ja, ah, hysj på det. Jonsen, din ball hang overraskende lenge der. I know. Der. Åh! Ah! Kanskje hvis... Ok. Ah, come on! Ja, dere har enda 50 slag igjen. Der. Dammit. Come on! Come on! No. Jesus! It's touching it! Hvordan går det? Shut the fuck up. Det går som når han er ute på byen på lørdag. Her. Yes! Yes! Oh. Kom an, kom an, kom an. Faen, for shave! I know. Jeg tenkte ikke på det jeg sa der. Kom an! Helvete! Kom an. You can do it, kom an. Ja! Jeg fikk 2. Jesus. Hva det her er? Ah, ok. Det der funker vel også. Oh god. Ok, det var en brønn i meta. Hva? Det var en brønn i meta der også. Kanskje jeg går sånn. Og så krasjer jeg der, og så flyger jeg rundt. No, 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 no. Dammit. Ikke dette i brønn, ikke dette i brønn. Hopp! Ok, det gikk bra. Åh. Og så går vi opp dit, og så går vi rundt, og så tett vi ikke utfor. Come on! Så går vi sånn, og så går vi rundt igjen. Der, yes. Nei, nei, nei. Triks til å hoppe over. Ja, triks til å hoppe over. Den sneiva jo. Ok, ok, ok. Nei, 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 nei. Ok. Yay! There you go! Ja, trikset var å hoppe over. Ja. Det ligger noe relativt likt. The fuck is this? Full speed ahead! Hey, someone worked. Yeah. Hva som er rundt i deg i hjørnet?
Oh shit! Du krasjer i meg, Jonsen. Jeg tror egentlig det var meg. Det var nesten helt enkelt. Hva faen var det der? Boogie. Det hyler der. Boogie. Jeg tror det er så tøffe. Det er ikke som en døende valdross. Har du møtt Espen før? Ok, oh, ikke full speed. Don't full speed ahead. Nei, det der var noe. Full speed ahead! Thank you! Thank you! Dere hjelper meg jo. Yay, Bogey! Stop, Jonsen! Ah, rar. Bogey. Dere hjelper meg jo. Dere skjøy meg to ganger. Ah. What the hell? Da prøver vi å gå rett over. Ikke gå rett over. Hvorfor ikke? Det funker ikke for meg. Så? Oh, come on! Ikke for meg den gangen heller, men det virker sånn. Ah! Stopp, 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 stopp! Nei. How the hell? Oh! Oh! Hey! Det er stønnet. Rett over! Oh! Yes! Okay, ikke full speed der. Full speed! Oh! Oh, nice! Oh, double bogey! Okay, come on. Du må ta full speed. Full speed ahead. Full speed ahead. That's not full speed ahead. Ja, men jeg hører ikke på dere når det gjelder det her. Ja, det jeg gjorde. Ikke fra der vinker, Martin. Du må vite hvordan fysikk funker. That was, meth. Åh! Oh! Nesten! Nesten! Åh, Gud. Okay, let's see. This music is too upbeat. Jeg har skrudd av musikken. Jeg synes jeg gjør det. Der, audio... Nei! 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 Du må... You have to be gentle. Tap it in. Ikke så gentle. Tease it. Tease it. Nei! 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 Fucking lilla sopp. Utifra playet det, så ser det ut som at du bruker sopp. Full speed ahead! Rett opp! Do it! Full speed. Pysa. Ja. Det var smert. Det var smert. Søtenslag. Åh, Gud. What the hell? Ja, full speed. Ikke full speed. Kan vi se at jeg tar full speed på den der? Ok, jeg tar for lagt. That actually worked. Somehow. Or not. Oh, shit. Okay. Da går jeg på den der nå. Det gjør jeg ikke, da flyger jeg over. Tap it. Bogey. Come on. Så flyg ved den veien, full speed. Ikke den veien. Flyg ved den veien, halv speed. Ja, der er det faktisk. Så tap it, yes. Ikke fra artene. Tease it. Hva skal jeg ha her? Yeah! It worked! Damn it! You fucked me over. Somehow my thing worked. Oh. Jeg skal opp dit nå. Hva? For meg igjen. Aventurla! Aventurla! Han er på dagens reise. Tease it! Åh, jeg fikk par! Jeg fikk par! Okay. Jeg tror meningen man skal ha hopp. Jeg tror virkelig meningen man skal ha hopp. Nei, det er ikke det. Jeg tok den ene der, helt fint. Åh, yes! Der, ja. Jeg klarer faen ikke å steppe på den. Tyse!
Jeg kunne ikke se hvor mye kraft jeg hadde på den der. Hvordan vinkling jeg hadde. What? What the fuck is this? Try this. Ok. Eller melde deg fortelle. Or this. Oh. This. Then this. Then that. That. Nei, for mye fart. Oh. Hei, Jonsen! Sup, bro? Sup? Damn it! Men, nei, du skal ikke dit! Du tar deg vekk. Nei, du tar Jonsen vekk. What the hell is this? Nei! No! Oh my god! The rim. Jeg hater den. Hvor er det, Martin? Ok, jeg fikk den i hvert fall forbi den der. Her må du ha full speed. Ja. Jesus, holy one. Yeah. Så jævlig flakshår i ræva. Gå og spille lotto i stedet for. Full speed! Or not. Damn it. Vi kom akkurat like langt. Nei! Yes! Jeg tror jeg dyttet deg ut når jeg ikke... Det gjorde du ikke, jeg bare tok litt for fort da jeg hoppet over hullet. Jeg synes det er morsomt at jeg slår meg mot. Men jeg synes det er litt rettere. Hver gang jeg prøver å slå folk, så vrører de ikke på seg. Ok, jeg datt oppi. Into the hole. Alright. So if we go like that, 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 no, no, no math. Too much, too much, too much. Too much math. And there. And then math. Oh. And then inside that pocket and math. Nei! Fuck you! Oh. Come on! Jeg bare følte for det. Oh. Ikke mye unødvendig slag det er rett å si det, folk. Skal jeg ta et hull her nå? Jeg har treffet det hullet. Jeg bommet på det hullet. Jeg skal ikke treffe noe hull. I repeat, do not hit any holes. Kanskje. Ups. Opp. Ok, ikke fort nok. Full speed! Damn it. Ok. Full speed, Mr. Spock. Or not. Half speed. Or not. Ooh, double bogey. Full! No. This. Yes. Yes. Oh. It's okay. Jeg brukte mange slag på den der. Jeg brukte 10. Går det bra, Fro? Nei. Come on, come on. Men jeg brukte i hvert fall ikke like mye som man... Jeg leder fortsatt over det. Shhh. 94, jeg er imponert, Martin. Mm. Hva skal jeg nå? Skal jeg opp? Skal jeg bort? I'm not going up. Oh. I went wrong up. I went so wrong up. I went wrong that way, too. Nei, fuck you! Fuck you! Jesus! Ok, det der var feil. Ah! Damn it. Come on! Slutt nå, ball! Slutt! Nei. There you go. Down the hall.
Ja, ny slag. Ja. Kunne vært herre. Full speed! Ikke full speed. Where are we? I repeat, do not go full speed. Åh, oh, vi skal jo bare til den der. Nei, det var litt for... Jeg tror faktisk vi får kaos for en drap. Lite kraft der. Hopp! Kan du i hvert fall gi din reach around da, bare... Tro for meg. Jeg gikk for kort. Jeg kommer ikke over broa. Jeg er fast. Hei, hei, Jansen! Hei, ja. Don't you dare! Jeg beveger meg faen enda. Kommer ikke forbi broa. Kom igjen! Hvor vi skal? Helt på andre siden. Hva gjør her? Come on. Dup. Jeg skal sikte på throw. Ok. Jeg fikk. What? Det er retardert morsomt. Det er genialt. Oh. Jeg håper du bommer meg igjen nå. Hvor skal han nå? Jeg ser et hull der borte. Nesten hold on one! Oh my god. Ok, for det er en grunn som rørte ballen seg uten... Birdie! Din, Fuck you. Come on. Damn it. Come on! Come on! Jeg fikk nesten hold in one på det her hullet. Det er imponerende. Come on. Nei, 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 nei. Oh, bak, no. Tilbake til bakka. I'm sorry. Yeah. Nei. Oh. I fucked. Par! Jeg tror det burde jeg fikk. Nei, nei, nei. Åh, oh, stopp, stopp, stopp. Far. Oh my god. Fann der! Nei, nei, nei! Ah! Ah! Nei! Det er ikke jeg gjorde for å bare klare det her jævlig enkelt. Helt på starten tok jeg maks speed inn til den hula her. Jeg så ikke den, jeg hadde... Jeg så bare til høyre, er det en foss? Er det et hull? 82 hadde jeg. Hell yeah. For en av grunnen så rørte den seg i begynnelsen uten at jeg hadde trakt inn left mouse button. Kanskje noen krasjer i det? Men det skulle ikke være mulig når vi spaner. Collision! Det der...